Har du vondt i og rundt halebenet? Kanskje du er en av de som setter deg opp på beinet for å unngå smerten, som kjenner at det iler litt når du reiser deg opp? Her er noen av de tingene som du kan ta og sjekke ut for å finne ut hva som er årsaken til at du har de vondtene. For nei, selv om bilder og undersøkelser kanskje ikke viser så mye, så skal du ikke godta at det er sånn. Du skal finne ut hvorfor du har vondt, og en av årsakene som jeg ser veldig ofte på de som har vondt her ved halebenet, er rett og slett redselen for å ha vondt. Ja, det høres kanskje banalt ut, men det å være redd for å ha vondt gjør gjerne at vi spenner opp muskulaturen. Og når vi spenner opp muskulaturen, så får vi muskelspenninger og triggerpunkter som gir mer smerte. Så kanskje utgangspunktet smerten din er borte, men at du bare har fått et nytt problem eller noe som kommer igjen og igjen. Litt på samme måte som at hvis du går rundt og er stresset og redd, så går du med høye skuldre. De høye skuldrene kan igjen gi stråling ut i armen, det kan gi hodepine og mange av de andre symptomene. Det samme kan spenninger rundt setet gjøre. For veldig mange som går rundt og har vondt i halebenet, går og spenner opp setemuskulaturen din. Og i rumpa så sitter det masse muskulatur som går for å stabilisere hofta di, som du jobber med for å holde deg igjen når du skal bøye deg fremover, som du jobber med når du skal stå og gå. Og når den muskulaturen blir stram, så begynner det å dra i halebenet ditt. Disse spenningene kan veldig ofte gi mer smerter rundt halebenet. Så første tipset til deg er å passe på at du slapper av når du sitter, at ikke muskulaturen din er på, og at den er på alerten før problemet kommer, men at du tillater deg å slappe av. Tillater deg å slappe av i anklene, i knærne, i hoftene, sånn at muskulaturen din får lov til å hvile. Det er kjempeviktig for at du skal bli kvitt de plagene som det du har nå. En annen ting som jeg alltid spør om når det kommer til halebensmerter, så er det jo hvordan kontrollen på bekkenbunnen er. Dersom du er redd for at det skal komme luft fra skjeden, eller bak, eller kanskje til og med avføring, så har vi også en tendens til å sette all muskulaturen på og være på tilfelle det skulle komme noen ting. Problemet er bare da at hvis muskulaturen din i bekkenbunnen har vært på hele tiden, så har ikke de så mye igjen. De har ikke så mye å gå på når luften kommer til å presse. Så også her er det veldig viktig, en, å få kontakt med bekkenbunnen, så du vet hvordan du skal jobbe med den, og ikke jobbe med all annen muskulatur, for eksempel rumpa. Og to, også klare å jobbe med å slappe av i bekkenbunnen. Så bekkenbunnen skal ikke bare jobbe, den trenger også å slappe av. En balanse mellom det å spenne opp en muskulatur og slappe av en muskulatur er kjempeviktig. For på lik linje som at du ikke på forhånd kan ta og sette på plaster på barnet i tilfelle det faller, du kan ikke på forhånd gå og være engstelig for at den kanskje snubler, så kan heller ikke du begynne å sette på muskulatur som for å beskytte halebenet ditt. Så mitt råd til deg i dag er lite, men samtidig ganske komplekst. Det er rett og slett det å begynne å slappe av i setemuskulaturen, i hoftene dine og i lårene dine, samtidig som du tillater deg å slappe av i bekkenbunnen din. Bruk gjerne øvelsene som du finner under mammaklinikken.no/bekkenbunn. Der jobber vi med å spenne opp bekkenbunnen. Men bruk gjerne de samme beskrivelsene som jeg bruker der til å finne ut hvordan du skal slappe av i muskulaturen din og bli kjent med muskulaturen din på en annen måte. Men du, viktigst av alt, gi aldri opp. Få svar på hvorfor du har vondt rundt halebenet. Ikke bare kompenser med å sitte på benet eller gå rundt og spenne deg. Gjør noe med problemet, og det er jeg helt sikker på at du har gjort. Men vit at det alltid er noen som tenker på en annen måte og som ser på en annen måte. Så fortsett å søke hjelp til du får svar. Vi er her dersom du ønsker time her. Men det viktigste av alt er at du tar og gjør noe for deg. Du fortjener ikke å ha smerter, så ta vare på deg og kroppen din nå.